velkommen til Studio Direkte, denne siste dagen i mars 2016. Og vi kjenner at det er herlig med våren, vi kjenner det at det sprudler, og vi er så takknemlige for alle årstidene vi som bor her i Norge, vet du. Vi har både vinter, vår, sommer og høst. Så når våren kommer, da setter vi ekstra pris på nettopp at vi har disse forskjellige årstidene. Flott å ha dere med der, rundt omkring i de tusen hjem, i hele Skandinavia. Ja, på web så kan dere jo følge med hvor dere måtte være hen på denne kloden. Det er fantastiske muligheter vi har i disse tider når det gjelder telekommunikasjon. Men dere, vi har to flotte og interessante gjester i kveld som vi skal bli kjent med etter hvert. Halvor Fossli og Per-Erik Skogestad, som også er godt kjent under navnet Pekka. Så vi gleder oss til å bli mer kjent med dem i kveld og hva som ligger på deres hjerte. Ellers så er det bønnens time da, den siste timen i kveld også, fra 22 til 23. Og ute på callsenteret sitter det flere stykker som vil ta imot din telefon, ditt bønnebegjær, gjerne også din takksigelse. Du har sikkert noe å takke Gud for. Og det er trostyrkene for andre, vet du. Når du bringer fram hva som Gud har gjort for deg, så ring inn. Ellers så er jo jeg da rektor på Visjon Bibel og Mediaskole, og jeg vil benytte anledningen til at du går inn på skolens hjemmeside som kommer opp. Og der kan du, som har tilgang til nett, du bare går inn der, og så kan du legge inn din kortsøknad eller be om søknadsskjema. For høstkurset begynner jo 1. september, torsdag 1. september. Og det er bra, vet du, å være ute i god tid og planlegge høsten. Og det er noe av det beste du kan gjøre, vet du, å planlegge en bibelskole. Enten bare for høsten eller for hele skoleåret. Så, ellers så sitter de på callcenter også for å ta imot din henvendelse som ønsker søknad sendt på den måten via telefon eller her på dagtid også. Og det neste jeg vil nevne her innledningsvis, det er jo denne store konferansen vi skal ha på Telenor, eller i Telenor Arena 3.–5. mai. Det blir helt spesielt. Og det bes mye for denne konferansen. Apostel Maldonado. Det er viktig med forbønn. Det er en som jeg tenker på som hadde vekkelse i Oslo i 30-tallet. Han Frank Mangs, nå kom det, vet du. Han kunne ikke understreke nok hvor viktig det hadde vært for alle som hadde bedt for den vekkelsen. Så om ikke du har tenkt deg til denne konferansen, Telenor Arena, be for den. Be om at mennesker blir frelst. Be om at mennesker blir helbredet. Og du som bor i området her, vet du, du kan jo lett komme deg dit. Men det som er viktig for oss å si, det er at du sender din påmelding, enten via SMS som kommer opp på skjermen her, og, eller på telefon, for så vidt i kveld om du vil, men helst på dagtid her, så tar vi imot påmeldinger. Det koster deg 100 kroner, det er da ikke noen stor sum. Og vi har fått spesielle utfordringer fra politiet å få en mest mulig oversikt over mange som kommer til Telenor Arena for, i forhold til avviklingen, trafikk og så videre. Så gi din påmelding, enten via SMS eller via telefon. Vi ser fram til denne konferansen. Og det som også blir spennende, og vi skal jo ha besøk av Per-Erik Skogestad i kveld, som nettopp vil snakke om disse tingene i forhold til innvandrermiljøer og menigheter, som også vil få en spesiell innbydelse, som han da jobber tett på i forhold til. Men dere, vi skal videre i dette programmet.
David sier det slik, rikest er den som har fått sine synder tilgitt. Og det er det det handler om når vi snakker om Jesus. Det er en som ønsker å komme inn i livet vårt, og som ønsker å gjøre noe nytt i livet vårt, slik at vi kan begynne på en ny start. Derfor så taler også Bibelen om dette med å bli født på ny. Og ser du på Visjon Norge i kveld, og du har ikke tatt dette standpunktet, så kan det bli din kveld, så kan det være din kveld. Men det er et ord fra Kolosserbrevet, et vers, et eneste vers, som jeg ønsker å dele med dere innledningsvis, kort og enkelt i kveld. Og det er Paulus sin hilsen til Arkippus, Kolosserbrevet 4:17. Paulus hadde omsorg for menighetene, og han hadde omsorg for den enkelte. Han så dem alle midt oppi et stort og utfordrende oppdrag å bringe evangeliet ut. Og her sier han, spesielt til Arkippus, si til Arkippus, i akt på, pass på den tjenesten du har fått i Herren, så du fullfører den. Si til Arkippus, i akt eller pass på den tjenesten du har fått for eller i Herren, så du fullfører den. Dere, når vi kommer til tro på Jesus, da kommer vi inn i et kall og inn i et oppdrag om å tjene Herren. Hver på vår måte, ut fra den utrustning vi alle får, både den vi har ifra skapelsen av, men også i forhold til hva han gir i det nye livet. Han gir enhver av oss en utrustning til å tjene Jesus Kristus på hans kropp og i hans menighet og i hans kirke. Og så sitter du kanskje der og tenker som så, det er ikke så viktig det som jeg holder på med nå. Jeg har blitt satt til side, jeg er blitt en gammel mann eller kvinne, og jeg er ikke sånn i strømmen nå som jeg var. Det kan hende det. At du er satt til side. Det kan hende det. At du er skrøpelig og ikke kommer ut av ditt hjem. Og er ikke slik bevegelig og har ikke de kreftene som du hadde. Men dere, det er flott at vi har en pensjonsalder i Norge, og det er mulig å bli pensjonert 67 år gammel i forhold til trygd. Jeg har faktisk allerede 62 år. Men dere, i Guds rike er det ingen pensjonsalder. Herren vil at vi skal tjene han så lenge vi lever. Vi har en hensikt så lenge vi lever. Og når bevegeligheten ikke er der, og kreftene heller ikke er der så mye lenger, og vi ikke kommer ut, vi kommer ikke til menigheten sammen med de andre sånn som vi gjorde før, så har du allikevel et viktig oppdrag. Du kan være med å be. Be for den menigheten som du er en del av. Be for bygda di. Jeg prøver å holde fast på å be hele veien, hver dag, for bygda mi, for naboer, for ordfører, for rådmann, for alle, for hele kommunestyret. Ja, så går jeg selvfølgelig da gjerne lengre. Kongehuset, storting, regjering, statsminister, dere. Når vi først begynner å be, så er jeg sikker på det at Herren gjør det sånn at det kommer bønneevne på bønneevne. Du har et viktig oppdrag. Tjen Herren. Og det er en viktig tjeneste, hvis ikke det er den viktigste tjenesten i Guds rike, nemlig å be. I akt på, pass på den tjenesten. Paulus så det at det er mye som kan ta fokuset fra kallet vårt. Det er mye som kan være ødeleggende for kallet vårt. For vi har en sjelefiende som vil ødelegge, som vil sette kjepper i hjula for oss. Men om, som jeg pleier å si til bibelskolen, om jeg faller min fiende, så reiser jeg meg opp igjen. Om jeg vandrer i mørket, så er Herren mitt lys. Så uansett omstendigheter, situasjon,
så kan jeg få lov å tjene Gud. Uansett hva som har skjedd i livet ditt. Kanskje ting har gått i stykker for deg. Ekteskap har gått i stykker. Relasjoner har gått i stykker. Herren vil lege deg. Herren vil at du skal gå videre og komme videre i livet. I tjeneste for ham. Og fullføre løpet. Dette verset som jeg her leste, det fikk jeg lov å dele i forbindelse med at jeg startet min tjeneste i Sion Stavanger i 1982. Vår 1982. Så fikk jeg lov til å bli annenforstander i Sion sammen med Arnfinn Klemmensen som var hovedforstander, som det het den gangen da. Pastor er i ordet nå. Og så fikk jeg det ordet. Og det har fulgt meg. Og kommet igjen til meg. Og i kveld ønsker jeg å løfte det framfor deg. At du må sørge for å passe på. Så du kan fullføre dette løpet ditt. Det er ett menneske, ja det er mange, som har gjort inntrykk på meg. Guds menn og kvinner. Men jeg tenker spesielt på Agnes Nilsen Håvard, som fikk lov til å være misjonær i India i over 55 år. Som denne våren, den 27. mai dette året, så er det 20 år siden hun ble forfremmet til herligheten. Men var det et menneske som tjente Herren helt til det siste, så var det Agnes Nilsen Håvard. Hun var for øvrig den første ordinerte prest i Norge. Og hun tilhørte Metodistkirken. Det var altså metodistene som ordinerte den første kvinnelige prest. Agnes reiste ut som misjonær til India og tjeneste gjorde der gjennom et langt liv og bygde opp et stort arbeid og vant hinduer og muslimer for Jesus Kristus i India. Derfor så var det spesielt flott for min kone Randi å ha henne i vårt bryllup, for hun var hjemme da i vårt bryllup i 1980. Og ellers så fikk vi lov å følge henne de siste årene da hun bodde her i Drammen. Agnes var ikke bare misjonær i India. Hun var misjonær også når hun var hjemme. Hun evangeliserte. Hun var på torvet i Drammen og sto der. Og når hun levde så var hun et kjent bilde i byen og torvet. Og jeg fikk lov å ha mange samtaler med henne. Jeg fikk stor respekt for hennes tjeneste. Jeg hadde vel et litt sånn konservativt syn i forhold til dette med kvinnelige prester og pastorer. Jeg var vel veldig klar på det at det var bare menn som kunne inneha. Men i alle de årene jeg fikk lov å lære henne å kjenne, så fikk jeg stor respekt for en Guds kvinne, et åndens menneske som Herren hadde utrustet. Og når Gud kaller, og når Gud utruster, da skal vi ha respekt. Da skal vi være stille. Og hun fortalte meg mange ting. Blant annet fikk hun lov å møte Margaret Thatcher i India. Hun fikk lov å være sammen med medlemmer av kongefamilien her i Norge, i India. Møte dem. Og hun fikk også møte Indira Gandhi i forbindelse med en valgkamp. Og så sa jeg til Agnes, hvordan fikk du mulighet til å møte Indira Gandhi? Jo, sa jeg, ba veldig mye for henne. Og jeg ba veldig mye for Margaret Thatcher. Jeg ba i helt tatt, og jeg ber veldig mye i det helt tatt for alle som er i høy verdighet. Og så ga Herren meg en mulighet til å bringe henne en hilsen som en kristen misjonær. Det var sterkt. Og i forhold til det verset jeg begynte med nå, så er Agnes et eksempel på et menneske, et Guds menneske og en Guds kvinne som fikk lov å tjene Herren helt til sin død. Hun døde i en alder av 89 år. Og
Vi minnes, vi som kjente henne, med glede og takknemlighet. Hun er en inspirasjon. Og min oppmuntring til deg som har kommet opp i åra, som tenker at du ikke er brukbar lenger. Herren trenger deg. Jeg tenker på alle dere som er partnere her i Visjon Norge. Dere som er forbedere. Dere kommer ikke til noen menighet. Dere bor ute i distriktene. Dere er faste partnere og forbedere. Dere er gjennom det med på et stort oppdrag om å bringe evangeliet ut til det norske folk, ja, til Skandinavia. Og i hele tatt det arbeid vi står i gjennom denne TV-kanalen. Gud velsigne deg, og jeg ønsker å oppmuntre deg til å stå i Herrens tjeneste helt til han henter deg hjem til herligheten. Amen. Her i studio sitter jeg nå med den første gjesten, Halvor Fossli. Velkommen til TV Visjon Norge og Studio 1. Halvor, og du har jo ikke vært her før. Nei, det er første gang. Det er første gangen. Det er klart, dem som sitter og ser og hører oss i kveld, dem er jo opptatt av hvem er denne mannen. Og da begynner jeg gjerne med, hvor kommer du fra, og hvor har du vokst opp? Jeg er født i Dalen i Telemark. I 1961 har jeg vokst opp der. Jeg bodde der de første 15 år. Så flyttet jeg til Kvitsund gymnas i Kviteseid, og så til Bø, for det var ikke noe videregående skole i Dalen i min oppvekst. Så er jeg født i en pinsevennfamilie, barnerik familie. Jeg har 6 søsken. Personlig så fikk jeg vel et litt fjernt forhold, for å si det sånn, til kristendommen i oppveksten, eller i sånn tidlig tenåra. Men jeg har altså en bakgrunn i pinserørsla, da, og mange i familien er med der enda. Ja. Ja. Men du har jo kontakt med dem, og du har et forhold til den kristne tro, men du ser ikke på deg som en sånn aktiv eller personlig kristen, som jeg forsto. Men hva gjorde allikevel oppveksten med deg? Og er det noe du tenker som er positivt? Kanskje det er andre fortegn også, jeg vet ikke. Ja, altså det var en trygg oppvekst med mye kjærlighet. Vennlighet og oppmuntring og sånn. Så jeg har veldig mange gode minner, gode verdier derfra. Det som plaga meg en stund, var helvetesfrykt. Da jeg liksom brøt med menigheten før jeg døpte meg aldri. Sånn i 12-13-årsalderen så slutta jeg å gå på bedehuset. Så jeg ble aldri voksendøpt, og følte meg da en periode litt sånn utsatt. Men så studerte jeg kristendomskunnskap som student, og brukte litt tid på å forsone meg med den kristne tradisjonen og kristne arven. Og jeg tror vel da jeg var sånn tidlig i 20-åra, så kom jeg fram til at jeg har en sånn nokså enkel kulturkristen horisont, og som gir meg nok mening i tilværelsen. Jeg føler på en måte at jeg lever og dør i Guds hånd. Og så noe særlig mer enn det trenger jeg ikke å vite. Nei. Så jeg er ikke så veldig... Så jeg av og til så kaller jeg meg selv i dag for kristen, men ikke religiøs. For jeg er ikke så veldig opptatt av religion som personlig engasjement. Men jeg merker nok at selv det blir jo kanskje mer velvillig innstilt, og mer nysgjerrig blir det på nytt. Ja, men det passer oss veldig bra her i Visjon Norge, at du sier at du ikke er religiøs, men kristen. Det er sant. Men jeg tenker, Halvor, hvilke gudsbilder fikk du da i denne oppveksten før du brøt der og den tida der? Jeg har vel ikke sånn veldig klare minner om det, for jeg tenker ikke så veldig mye på det kristne innholdet lenger. Som jeg sa, så har jeg prøvd å jeg har parkert det litt, da, og det er ikke et stoff som
som engster meg, men det heller ikke noe som jeg brenner for. Men som sagt, det var en veldig trygg og god oppvekst på mange vis, og jeg husker jo barnesøndagsskolen og sånn, som med fisk i garn og flanell og graf og sånn. Det var veldig mye sånn, bibelhistorier og fortellinger, Gud som en sånn farsfigur. En veldig omsorgsfull Jesusfigur, selvsagt, sånne ting. Jeg har egentlig... Jeg kom heilskinnet gjennom barndommen. Når du sitter og snakker nå, så tenker jeg på min egen oppvekst. Jeg vokste opp i et hjem hvor foreldrene mine ikke var personlig kristne. Min far hadde vært det i ungdommen. Han er 96 år i dag og har blitt kristen i sine eldre dager. Men det jeg skulle si i den forbindelse, det var at jeg begynte ikke å gå på møter før jeg var 14 år, da jeg ble en kristen. Men du satt jo på disse møtene, og i den tida der, så var det jo veldig mye om Jesu gjenkomst. Og det var jo grunnlag for oss som var litt unge å skape frykt. Mm. Det var det, og jeg har et par sånne svart-hvitt bilder fra bedehuset, der jeg ser meg og mine søsken sitte da i en forsamling av stort sett eldre mennesker. Og det var jo predikanter og forstandere der som kunne snakke i en time, en og en halv time, og med nok så mye vekt på profetier og Johannes oppenbaring og sånne ting. Så det var jo et tøft teologisk miljø. Så jeg var glad for at jeg senere studerte kristendomskunnskap, sånn at jeg fikk en mye bredere forståelse av den store kristne tradisjonen. At min oppvekst var preget av en bestemt type kristendom, men kristendommen er jo en veldig rik tradisjon. Mm. Og den frimenigheten og pinserørselet har noen veldig sterke sider. Det er mye samhold og tar godt vare på hverandre, men jeg synes vel også at den kanskje i den tida spesielt, jeg kjenner ikke så godt til pinsemenigheter i dag, men i alle fall i den tida så var det nok litt sånn usunn interesse for endetida. Det var veldig fokus på det. Ja. Men så gikk jo veien videre for deg. Du flyttet jo 15-16-årsalderen fra Dalen og gikk først på kristelig gymnasium, var det sånn? Ja, Kvitsund gymnasiet er jo eget av Misjonssambandet, og gikk der på internatgymnasiet i et år, og så hadde jeg ikke samfunnsfaglig studieretning, så da flyttet jeg over til Bø, og flyttet da på Hybel. Så jeg har flyttet da hjemmefra rett før jeg fylte 16 år, og har ikke bodd på Dalen etter det fast. Og så har jeg senere studert forskjellige fag, og endte opp som magister i sosiologi da, ved Universitetet i Oslo. Ja. Så har jeg ettertid da jobbet mest i kulturlivet, da, i forlag og med tidsskrifter, og som forfatter og kritiker selv. Ja. Du har et bredt spekter i forhold til samfunnsengasjement, sosiolog, forfatter, som du sier. Og du holder på med en bok nå, du har nettopp skrevet deg en bok. Alt dette skal vi komme tilbake til. Men jeg tror vi får litt musikk, og så minner jeg om Kålsenteret. Ring gjerne inn ditt bønneemne. Din takksigelse, meld deg på til Maldonado eller til bibelskolestudent denne høsten. Ja, jeg sitter her i samtale med Halvor Fossli, og det er veldig interessant. Og Fossli, du er forfatter, og du har nettopp utgitt en bok. Jeg vet du holder på med en bok, men denne jeg har i hånden min her, Fremmed i eget land. Det handler om her, etnisk norsk i Groruddalen, det er jo en kjensgjerning at innvandring og det flerkulturelle samfunnet i Norge, det får vel bare flere og flere farger og sterkere farger. Men hvorfor skrev du denne boka, Halvor? Jeg skrev boka fordi... Jeg opplevde at i den debatten om innvandring og integrering i Norge, så var det et demokratisk underskudd. Nemlig mange nordmenn som har lengst og mest erfaring med å leve med stor innvandring i sitt lokalsamfunn. De deltok veldig lite i debatten. Sannsynligvis skremt bort av rasismeanklager og slike ting. Derfor så...
holdt jeg seg tause. Så det var et veldig viktig del i prosjektet, det var å få disse tause stemmene da, fram og være, å formidle erfaringene til folk som ikke tør eller vil ta ordet selv. Ja. Så det andre er, og viktige er at jeg selv er engasjert i stoffet. Jeg mener at økonomisk, kulturelt, sosialt så er innvandring en veldig viktig politisk sak i Norge. Det er en av de aller største og viktigste. Så det å få fram en eventuell bekymring, uro, synspunkter på dette bredest mulig, det synes jeg selv er veldig viktig. Og Oslo som by har jo bodd rett før 1990 og har skrevet en stor bok om Oslo på 1880-tallet også, så jeg er interessert i byen i seg selv også. Jeg har vært interessert i det i veldig lang tid. Så det er en tredje årsak til at jeg hadde lyst til å skrive en sånn bok. Ja, men disse som bor der, etniske, norske, hvordan opplever de det der? Altså hovedinntrykket er å fange opp i titlene fremmed i eget land. Altså det som alle de innfødte jeg snakket med la vekt på, det var at de i variabel grad følte seg framand i eget lokalsamfunn, eller heimløse, det er litt sterke uttrykk, men at det som var, ja, for det som har bodd der lenge da, jeg intervjuet jo folk i forskjellige aldersgrupper her, men det som hadde fått med hele utviklingen fra 90-tallet og fremover, har jo opplevd at Groruddalen har endret karakter fra å være bestående også homogene lokalsamfunn, sosialdemokratiske, solide, med små lønnsforskjeller, små sosiale forskjeller, har opplevd at disse små lokalsamfunnene har gjennom innvandring endret fullstendig karakter, og i noen førsteklasser nå i en del av disse bydelene så er det jo nesten ingen etnisk norske elever som begynner. Så det har vært en dramatisk befolkningsutskifting, ikke i hele Groruddalen, men i mange lokalsamfunn da, i de fire bydelene som utgjør Groruddalen. Et annet funn var at der folk jeg snakket med var ikke sinte eller aggressive og sånn, men de var mer resignerte og litt sånn triste. Og det tror jeg også har noe med det norske lynnet å gjøre, at vi finner oss litt i utviklingen, vi lar den gå sin gang, og vi klager kanskje litt til venner og bekjente. Kanskje det som drikker alkohol kan begynne å være litt frispråklige når de er etter den fjerde, femte halvliteren, men ofte er nordmenn litt sånn konfliktsky. Så det var jo også en erfaring, at det er litt for mye resignasjon, og det er veldig uheldig, for jeg mener som sosiolog også at det er en viktig grunn til at Norge er et godt samfunn, det er at vi har turt å snakke om problemer. For gjennom å sette ord på problemer, så har vi kunnet forbedre samfunnet. Så det er egentlig en trist side ved det. Og jeg ønsker også at boka skulle i større grad skulle ta lede til at folk tørte å ta ordet med sine erfaringer og skape større rom for en debatt rundt innvandring og integrering. Ja, for det er vel en kjensgjerning at der ute, som du var inne på selv også, hos oss nordmenn da, vi er jo livredde for å bli rasister, som du var inne på. Men det ligger en frykt hos mange under der, som kan både være sikkert begrunnet og ubegrunnet. Hva tenker du? Ja, jeg kjenner jo selv da, på en viss sånn bekymring for fremtiden, som jeg sa, altså at økonomisk, kulturelt, sosialt, så er en veldig rask og stor innvandring, er en påkjenning på et land som Norge, som har vært en homogen nasjonalstat med veldig stor sosial tillit, en veldig sterk solidaritetstanke, veldig stor offentlig sektor, stor skattevilje, en stor frivillighetssektor, og lokalsamfunnet har vært drivet med idrett, kulturarbeid, korps, kor. Alt dette er ting som forutsetter et sterkt lokalsamfunn, som drar lasset sammen.
Så det er så sterk innvandring, rask innvandring med veldig ulike befolkningsgrupper som drar i hver sin retning, det er en påkjenning. Så det er en form for legitim frykt, vil jeg si. Det er ikke rasisme eller noe som helst, men det er rett og slett at det er noen kvaliteter ved et lokalsamfunn som kan gå tapt. Ja. Og det synes jeg folk har all grunn til å reagere på og sette ord på og diskutere. Jeg vil si at ingen av de jeg møtte i Groruddalen var rasister på noen som helst måte. Sånn hudfargerasister eller sånn fordomsfulle på noen sånn bestemt måte. De var erfaringsnære, ærlige, men konkrete. Altså bare begrunnet legitim frykt, vil jeg si. Og de var ikke alarmister, som de gjerne blir kalt i dag. Altså, de var ikke sånn at de mente alt var bedre før, og nå går alt i vasken. Det er ikke, de dramatiserte det ikke så heftig. Så nok så rolige stemmer, men tendensen er tydelig. Mm. Ja. Det er jo en kjensgjerning at Norge, som vi så langt har kalt et kristen nasjon, med en for så vidt historisk sterk kristen grunnvoll, kristendom i skolen. Men vi ser jo det går jo i en retning av, selvfølgelig, det skal undervises i alle religioner og så videre. Men hvordan ser du Norge da om 10, 20, 30 år? Ja, den måte avkristningen av Norge, den startet vel kanskje egentlig før innvandringen. Sånn som jeg husker det. Det har liksom vært en sånn politisk debatt mellom Kristelig Folkeparti og noen andre sentrum-høyre-partier i Norge som har ønsket å bevare en sterk sånn offisiell kristen kultur i skoleverk og i offentlig sammenheng, sterk statskirke og sånne ting. Så det har vært en debatt i den norske befolkningen også, men med den store innvandringen av med andre religioner også, så har jo dette blitt satt på spissen, selvsagt. Så nå lever vi jo mer og mer i en sekulær offentlighet, og en stat som ikke prioriterer eller privilegierer en bestemt religion. Mm. Og jeg tror det løpet er litt kjørt. Altså, vi får ikke tilbake 1950-tallets Norge. Vi får ikke jeg klarer ikke å se for meg at vi får en slags kristen nasjon på nytt. Hvordan skulle det skje? Så det er mange, mye her som er endret for godt, og så er det noen positive sider ved det, og så er det en del negativ. Men jeg mener jo at kristendommen som sivilisasjon og som kulturbærer i bredt er skikket til å skape gode demokratiske samfunn. Det har en impuls der som er veldig liberal, den er tolerant, den har respekt for menneskelivet, den er opptatt av sannhet. Den har mange gode bivirkninger, og så vil jeg også være sikker at det er noen som synes at den har en del negative sider. Du sa jo at frafallet fra den kristne grunnvoll startet før innvandringen, og det er nok helt riktig at det er sånn det er, eller har vært. Hvis vi kan legge til der, så er det jo i vår tid tendenser til at konservative kristne og muslimer for eksempel går sammen for å gjeninnføre en mer religiøs fundament i samfunnet. Altså kan møtes på den det å ha noen etiske felles ståsteder. Ja. Men det er klart at som en kristen kanal, da, TV Visjon Norge, så har vi jo tro på at evangeliet kan på en måte, at Norge kan oppleve reevangelisering, og derfor er jo vi på lufta. Men det er veldig interessant dine tanker og resonemang. Vi skal i neste økt halvår få besøk av Per Erik Skogstad, Pekka også. Du blir med enda. Takk. Og så får vi litt samtale på akkurat de utfordringene vi har, hvordan vi skal møte, ikke minst muslimene, som vi etter hvert har fått mange av.
Ja, da vi tilbake her, og så har vi fått Per Erik Skogestad. Han også godt kjent under navnet Pekka. Og velkommen til Studio 1, og du kan få lov å hilse på det. Første gjesten her også, Halvor Pekka. Du er ikke ukjent her i TV Visjon Norge. Du har til og med sittet i denne programlederstolen, du. Jeg så deg flere ganger når jeg bodde i Fredrikstad. Pekka, nå har jeg begynt å si Pekka. Og da er det jo liksom ikke greit å spørre deg om hvorfor Pekka? Nå tror jeg først du skulle spørre om det var greit at du sa det, men det... Ja, ja det men jeg greit. Spurte om det før sending. Men jeg kan gjerne stille det offentlig. Nei, er det i orden? Det er i orden. Ja. Nei, Pekka er et navn som jeg har hatt med meg helt fra barndommen. Ja. Det er egentlig et løkkanavn. Det er fra fotballøkka. Med guttene at Per Erik, det ble fryktelig tungent. Ja. Og i gamle dager, vet du, når det er Per Erik med bindestrek, så er det, da er det ett navn. Og da skulle det sies ett. Og da ble det for tungt, så ble det bare Pekka. Det har fulgt meg resten av livet. Ja. Og etter hvert så ble det, alle kjente meg som det. Og når de sa Per Erik, hvem er det? Men Pekka visste hvem var. Ja. Så da har det fulgt meg, så jeg liksom, det har vært greit for meg. Så du var en lovende fotballspiller? Ja, det var et langt skritt å ta. Men jeg tror jeg hadde talent. Hvor langt jeg kommer. Det er jo som er herlig hvis noen sitter og hører på meg, ikke sant, som kjenner meg, eller barna sine sitter og hører på. Så vil jeg si, nå begynner han igjen å snakke om den der karrieren sin. Vet du. Men ja, jeg var ung, og jeg hadde nok litt fotballgener eller håndballgener, men det ble en liten periode. Var det noe idrett i den retning der du hadde som hobby, Halvor? Jeg har hørt fra en svoger som bor på Dalen nå at det går rykter om mine fotballferdigheter på Løkka. Jeg var en driblefant. Ja. Men jeg kom ikke så langt. Det var ikke noe fotballmiljø. Det var Omdal IL som var det lokale laget. Odd i Skien var det liksom det store laget. Men jeg var bare guttespiller, altså, for noen skyld. Ja. Ja, men Odd er bare et hobbylag i forhold til Strømskose. Så det, sånn er det. Ja, sånn er det. Men dere, vi hadde en interessant samtale før vi gikk på sending her i kveld. Og vi har nettopp snakket om de som opplever utfordringene å bo i Groruddalen, og hvordan de blir fremmedgjort i sin egen by. Men hvordan skal vi møte innvandringen? Hvordan skal vi opprette dialogen? Jeg tenker spesielt på dette med muslimer, som er en frykt hos mange bare når du hører ordet. Ja. Nå kan jo du si litt først, Pekka, for vi har vært litt på det. Jeg tenker i utgangspunktet så må vi møte mennesker med respekt, og vi må tørre å la den type tematikk med tro og religiøsitet og religionsforståelse være en del av den offentlige debatten. Og så må vi ikke stigmatisere sånn innenfor, utenfor mørkemannsskremsel, eller i kristne miljøer, eller muslim, så enten så er du nesten terrorist, eller så er du fanatiker, så er du skummel. Men at snakke om det innholdsmessige, hva er tro og hva er religiøsitet? Jeg synes jo utgangspunktet i all kristendomsundervisning på skolen, så burde all trosundervisning og religiøsundervisning formidlet på en sånn måte at dem som representerer troen gjenkjenner seg i det bildet som males. Mm. Når det gjøres, så kan man begynne å drøfte ulike synspunkter, ulike utfordringer og ulike perspektiver. Mm. I den kontekst, hvis man greier å ha respekt for hverandre, ha menneskesyn på hverandre, så tror jeg vi kan få til spennende og lærerike samtaler på mange områder. Mm. Ja. Ja, jeg er veldig enig i at en ærlig og god dialog med respekt for motparten, at det er viktig, og jeg mener også at det har vært for lite av. Og jeg mener også at debatten internt i muslimske miljøer har vært veldig svak i Norge. Det bør da bli mer av, fordi åpenbart så er islam ikke en sånn monolittisk religion. De har forskjellige retninger, de har forskjellige synspunkter
på liv og lære der som i kristendommen, at den debatten bør vi ønske velkommen i større grad. Det er ikke minst viktig fordi at i den islamske verden så er religion og makt mye mer koblet sammen. Mm. Og du har disse reglene om frafall og blasfemi som gjør at debatten kan bli veldig anstrengt og vanskelig hard. Ja. Så et land som Norge med sterk rettstradisjon og sånn, så bør muslimer kunne snakke og diskutere sin egen religion også i større grad. Mm. Husk på at av de norske muslimene, som er fra muslimske land, så er det kanskje bare halvparten cirka som går fast i moskeen. Mm. Og så det er stort spekter her av forskjellige holdninger også blant muslimer. Og det er stor forskjell på muslimer som kommer her med høy utdanning fra bykultur og sånn, og folk som kommer som analfabeter fra landsbygda. Så alle disse motsetningene har vært fint å få mye mer løftet fram. Mm. Jeg har også i boka mi laget en slags sånn, et skolekapittel, for i Groruddalen nå så kan islam på mange grunnskoler være den viktigste religionen. Det er omtrent som på Sørlandet på 50-tallet, så er det islam som er det du forholder deg til. Ja, da sitter jeg her med Halvor Fossli, og jeg sier Pekka. Og Halvor, han er sosiolog, forfatter. Han har et bredt samfunnsengasjement i det han skriver. Og du holder jo også på med en ny bok, det kan vi komme tilbake til. Pekka er godt kjent i Drammen. Han har vært både ungdomspastor og pastor i byen her. Han er pastor og forkynner. Og er en godt kjent person i denne byen. Vokst opp her, kan vi si. Felles for Oslo og Drammen, det er at det er et ganske stort innvandrermiljø, og da tenker jeg spesielt muslimer. Groruddalen, Grünerløkka, Fjell, for å ta noen stikkord her. Ja, vi var i samtale her, hvordan vi skal møte denne nye situasjonen, som for så vidt ikke er ny da, men som er der. Ja, hvis jeg skal begynne, så mener jeg at det er jo et stort politisk ansvar å se til at den har en samfunnsutvikling som ikke skaper frykt og bekymring. Og derfor er det viktig å høre på alle i samfunnet, at den leter fram stemmer og at alle får komme til ordet. Og så er det da viktig at i den grad det er grunn til uro og bekymring, så må politikeren komme med svar på det. Når det gjelder islam i Norge, så er det lett å forstå ut fra terroraksjoner spesielt, men også mer sånn økonomiske variabler som veldig låg arbeidsdeltagelse i mange muslimske grupper, at i sum så er den muslimske innvandringen kan både skape utrygghet rett og slett for liv og helse, men også en engstelse for den nordiske eller norske velferdsstatens framtid, for den er avhengig av høy arbeidsdeltagelse. Så sånne problem er det viktig å ta fram, for hvis en skyver sånt under teppet, så bare forsterker det avstanden mellom politisk elite og folk, og det kan gi grobunn for konspirasjonsteorier og det som verre er. Så jeg synes det er veldig viktig å ha en åpen, faktabasert debatt om det. Og jeg mener personlig at sånn som det er i dag, så er det ingen grunn til å være liksom vettløst bekymret. Det er slett ikke sånn høydramatisk. Og jeg tror nok det er viktig å ha et sånn forhold til skala og til risiko og sånn som er naturlig. Det er ingen grunn til å bli hysterisk. Nei. Så det er å finne en balansegang her. Ja. Men Pekka, bare for å berøre det, innvandringen, flyktningestrømmen til Norge, det består jo ikke bare av muslimer. Nei, og det er det det lett kan få et perspektiv på, ja. For til innvandringen, det er klart at hvis man ser det siste året, så tenker man jo veldig ofte Syria. Mm. Og da vil man jo tenke at da kommer man fra den regionen som er preget av muslimsk kultur. Mm. Men det er jo mange som, det flerkulturelle Norge og Drammen er jo mye mer sammensatt enn som, så der. Så det er jo mange som har flyttet til Norge og kommet til Norge av ulike arter, som har ulik etnisitet og ulik tro. Så den er jo sammensatt, så det er liksom viktig å ha aspekter at alt som kommer til Norge er jo ikke,
ha muslimsk opphav, men mange kan ha kristentro, noen kan ha buddhistisk tro, og noen kan være nesten sånn sekularisert på noen områder, så at de bare er navnkristne eller bare navnmuslimer. Mm. Så der er nok mer sammensatt, så det bildet må man nok ha med i bildet, og vi snakker ikke om alle de etniske som kommer til Norge som bidrar positivt. Mm. Det er mange som bidrar veldig mye positivt, og beriker det norske samfunnet på mange, mange områder. Mm. Og så har vi utfordringer, men der beskriver jo han en Halvor en problemstilling som jeg ikke vil ta stilling til i det henseende, men som jeg synes helt enig at det bør debatteres. Mm. Og der er jeg jo enig som en nøytral, enkel drammenser, at jeg synes politisk og det avis og media skal polarisere for og imot hele tiden, og mm. lage nyhets for å selge, mm. i stedet for å behandle tematikken interessant og lærerikt. Slik at det liksom å tvinge noen i stå her. Noen er feil, ja. Noen er riktig. Og det synes jeg lite lærerik debatt. Men det jo noe som må fastholdes for oss som kristne, ikke sant? I vår tro, det noe som ligger fast. Men likevel så er det viktig med en dialog, ikke sant? Hvordan skal vi på en måte skape disse dialogene og disse møtestedene? For det jo snakket veldig mye om at de som kommer, de må integreres. Og det er jo viktig i forhold til språk og kultur, men har vi som nordmenn også et ansvar i forhold i denne integreringen? Altså jeg tenker, for min del, hvis jeg skal tenke på det, så vil jeg jo si ja. For i hvilken grad åpner jeg mitt hjem? Hvilken grad snakker jeg med dem? Hvilken grad tør jeg å gå i flerkulturelle butikker og handle for å bli kjent? Hvordan nærmer jeg meg dems rammer? Mm. Og jeg husker for en del år siden, jeg var FAU-leder på Brandinga skole, da er vi tilbake 20 år tilbake i tid, som en barneskole i Drammen. Og da skulle vi arrangere fest, og da var jeg ikke nok merksom at det var flere muslimer som var en del av klassen, så vi hadde jo griller for dem, men jeg var ikke bevisst på at det er den brukt av andre, er det brukt til det og det. Og da hadde jeg hatt litt mer kunnskap, litt mer innsikt, så kunne jeg sørge for å ha griller som dekte dems helsemessig og trosmessig behov for at de skulle vært en del av samfunnet. Så vi kan lære noen smidighetsgrep slik at vi kan møte dem med respekt. Men vi må ikke late som om ikke en del praktiske utfordringer ligger der, som man nevner på det sosiale samfunnet som Norge er bygd opp under, som har en praktisk utfordring for en del mennesker. Og de er ikke vant til det. De som kommer hit heller. De kjenner ikke den kulturen. Ja. Ja, det klart at integrering er et ansvar for den innfødte befolkningen også, absolutt. Det som er et synspunkt i min bok, da, det er jo at folk i Groruddalen som mener selv de har gjort en stor praktisk innsats med integrering, altså i skole og i idrettslag og korps og sånn. De opplever jo at folk som er mest positivt til innvandring, de er da på vestkanten i Oslo. Det er de som ikke driver den integreringsarbeidet i praksis. Så her må vi på en måte finne en balanse da, mellom antall som kommer og måtene blir fordelt på i et samfunn, og også forståelsen av hva er integrering. Mm. Og der er det nok sånn at when in Rome, do as the Romans. Det er sånn folk tenker i Norge, at hvis du kommer til Norge, så er det norske verdier og normer som gjelder. Ja. Norsk språk, norsk historie, det er integreringen er ikke å møtes på halvveggen, men det er på en måte at den som flytter til Norge og skal bli norsk, det er der hovedjobben ligger. Mm. For den modellen som nordmenn tenker på når det gjelder integrering, er egentlig en slags kulturell assimilering over tid. Mm. Og der det ultimate er på en måte at du går opp i det norske folk i tillegg, altså at du gifter deg på kryss og tvers etter en generasjon eller to. Så hvis det ikke fungerer, så utvikles det seg da parallellsamfunn i staden. Mm. Og det er vel ting som tyder på det, at det er godt i gang i Norge, at det går i den retning. Mm. Og det er jo bekymringsfullt, og det handler veldig mye om antall, vil jeg si, som sosiolog, og at det er hvem kommer og i hva for antall. Det er på en måte de store parametrene. Mm. Pekka, jeg ble kjent med en som jeg nevnte innledningsvis før dere kom inn, som het Agnes Nilsen-Håvard. Gjorde sterkt inntrykk på meg. Hun bodde de siste årene av sitt liv her i Drammen, på Strømsø.
og var misjonær i India i 55 år. Hun elsket hinduer og muslimer. Når hun var hjemme, jeg husker hun besøkte meg i Sandnes når jeg var pastor der i Klippen. Og da stilte jeg meg et spørsmål som jeg kan stille deg. Arne, hva gjør du for flyktninger og innvandrere her i byen? Nye landsmenn. Åpner dere menigheten? Lager dere til møtesteder, kulturkvelder? Tenker vi som menighet på det i dag? Og dette er et stort område, og et vanskelig område. Og det synes jeg vi Halvor belyser en del problemstillinger som jeg synes er interessant, for det kan vi ha sett fra idrettslivet i Drammen nå, at når nordmenn, etnisk Norge, prøver å inkludere, så er det ofte nordmenn som har bært ansvaret, og da møtt en del utfordringer, men det tar tid å integrere på den måten. Og i mange menigheter så har vi også sett at akkurat som når nordmenn reiste til USA, så hadde nordmenn behov for å holde litt sammen for å ta vare på sin kulturarv og sine røtter. Så ser vi at en del kristne som kommer også hit har behov for å ta vare på sitt språk og sin tradisjon og sine vaner, og har blitt menigheter som er parallellsamfunn. Men så ser du noen menigheter, og en av dem er en menighet som tilhører Philadelphia i Oslo, som har sin egen menighet på gudstjenesten, på samtidig som Philadelphia Oslo har gudstjeneste, men søndagsskolearbeidet deler dem. Skjønner du? Slik at dems barn går på søndagsskolen i Philadelphia Oslo. Og da røper de at man tar vare på litt historie og litt arv og kultur og relasjoner som er litt trygt, for det er det de er kjent opp i. For de lever flerkulturelt i hverdagen dem også. Men barna vokses inn som en del av det norske kulturer, hvor hudfarve og bakgrunn utgangspunktet ikke blir skilt, men vi er en felles pott da. Og da synes jeg da begynner det å bli interessant. For da integrerer man på en bedre måte at barn ikke blir isolert fra de andre barna, men det blir en del av en vanlig oppdragelse som i menighetsliv. Og så noen menigheter greier å inkludere begge deler. Men det er praktisk utfordring som jeg synes er litt vanskelig å ta stilling til. Ja. For det er ikke bare opp til oss, det er litt opp til de folkene som flytter hit også. Ja. Hva er man opptatt av? Hva har man behov av? Eller er man bare her i Norge for en tid? For det ser vi jo når du har lest en verdibok som er gitt opp for en stund siden, som snakket om at en del tyrkere kom til Norge. Ja. Da var man her for en tid vi skulle tilbake igjen. Ja. Men barna vokste opp her såpass lenge at de ble norske, ja, men de hadde ikke blitt integrert. Nei. Og det røper at det er noen praktiske problemstillinger, ja, her. Ja, da er vi tilbake her, og jeg har fortsatt begge gjestene denne kvelden med meg, og Halvor Fossli, han presenterte seg her innledningsvis, vokste opp i et kristent hjem i Dalen, Telemark. Faren var eldstebror i Philadelphia, i Dalen. Og så glapp troen i 13-14 års alderen. Du var inne litt på det, Halvor. Og Per-Erik Skogestad, nå sier jeg det, nå sier jeg liksom det egentlige navnet ditt. En litt annen bakgrunn. Ble liksom tatt ut av idrettsmiljøet og ble en kristen og har stått i en tjeneste. Ja, det har blitt noen år. Lenge. Ja. Og så har dere da på en måte, dere er opptatt med det samme, selv om Halvor gjør uttrykk at han har beveget seg bort, så har du også vært inne på at du faktisk har tilnærmet deg litt mer også, den kristne tro. Men dere er opptatt av det samme tema, og vi snakker om det samme tema nå. Hvordan skal vi som... ja, vi kan jo godt si, hvordan skal vi som kristen forholde oss til disse menneskene? Skal vi bare holde på vår frykt, eller skal vi ta kontakt? Hvordan gjør vi det? Møtesteder. Hvordan legger vi det til rette? Ja, som kristen, jeg vet ikke, det er litt kunstig for meg å si det på den måten, og jeg er jo ikke aktiv i en menighet eller noe sånt, men jeg mener jo at i den grad jeg er kristen, da, og det jeg kan gjerne kalle meg det, så mener jeg at alle møter med folk skal jo være preget av respekt og omsorg, omtanke, altså selv om man er islamkritisk, så skal man jo møte hver enkelt muslim du møter i livet. Selv sagt behandles som alle andre.
Så det et veldig viktig skille der, at en kan være opptatt av en ideologi og kritisere en ideologi eller en religion, men en kan jo ikke forlate da, de vanlige regler for høflighet og for omsorg for medmennesker og sånn. Så det veldig viktig at en har det med seg. Det er klart. Ellers så er det, men jeg synes jo at folk som personlig kristne, som aktive i menighetsarbeid og sånn, jeg synes de i større grad kunne oppsøke ikke-kristne miljøer også innenfor innvandrerbefolkningen og drive den form for misjonering som populært i vår tid. Jeg vet ikke hva som om det gatemisjonering eller hva det men altså at den ikke så redd for å ta kontakt med nye landsmenn, det synes jeg høres veldig fint ut, for vi trenger jo mer samkvem. Ja. For å unngå sånne parallellkulturer og lukka samfunn. Så det vil jeg sette pris på om det var mer kanskje sånn frimodighet rundt det. Mm. Helt ok for meg. Ja. Pekka, hva? Nei, jeg kan følge resonemanget på det. Men jeg vil prøve noe å holde flere tanker i hodet samtidig. Og det er jo det som han beskriver det, og det sosiologiske. Altså, hva skjer i samfunnet? Hva slags problemstillinger står ute for? Der tror jeg vi må ha et ryddig kart, slik at vi ikke later som ikke problemet, eller bare feir under teppet, slik at vi kan ryddig forholde oss til ting, vite hva som hva, og hva som foregår, og hva hva. Og så er jeg som en kristen person som går i en aktiv menighet, som har en levende tro, så skal jeg møte mennesker med kjærlighet, om de enige med meg eller uenige med meg. Men jeg må tørre, men da må jeg også tørre å stå for det jeg står for. Ja. Og det tror jeg en utfordring, ikke først og fremst i forhold til flerkulturelle, men jeg tror en del kristne opplever en utfordring i samfunnet generelt. For vi har ikke et klima først og fremst i Norge nå, hvor det lett å snakke om tro. Snakke om religiøsitet, eller snakke om veivalg som betyr livsstil, prioritering, økonomisk, samliv. For du er veldig rett, så blir du da skyte ned, eller dømt, eller media på deg, eller stigmatisert. Og dermed problematiserer vi den dimensjonen i mennesket som handler om tro. Mm. Og da kan noen slippe troen, eller noen menigheter blir overradikale. Mens jeg tror at tro er levende. Det har en rot i Bibelen. Det er født noe inn i mitt hjerte, og så leves den imellom mennesker. Mm. Så at jeg møter mennesker, skal møte med respekt, og skal jeg lytte til deres hjerte, og så skal tro få lov til å ha livsprosesser. Mm. Det er ikke en tvangstrøye, men skal få livsprosesser. Mm. Men det krever raushet, trygghet, tålmodighet. Og det tror jeg gjelder samfunnet også vårt. Vi må ha trygghet, vi må tørre hva vi står for. Norge må ikke utslitte sin egen identitet for å inkludere andre. Nei. Vi må inkludere andre og ha respekt for dems opphav og dems røtter, men vi må ikke miste identiteten i det som har formet denne nasjonen. Nei. For da blir vi snillister. Ja. Og det kan bli skummelt når andre har andre agendaer enn kanskje det vi hadde regnet med at de hadde. Ja. Halvor Fossli, mens vi enda har deg, du må vise frem boka di der, som er forholdsvis fersk. Og hvordan får folk tak i den da? Ja, den er vanlig salg i norsk bokhandel og i nettbokhandelen, og også som e-bok for de som foretrekker å lese på lesebrett. Så den er helt normal, omsettelig bok. Så, og den er å kjøpe for kroner? For kroner 199. Ja. Ja. Og for folk som er interessert i praktiske erfaringer som nordmenn i innvandrertette strøk har gjort seg, så er dette en god innføring, en god start. Med den innvandringstakten, i fjor så kom det jo 30 000 asylsøkere til Norge, i år så er det jo dette flata kolossalt ut, men det er mye som tyder på, prognosen og sånn som ligger til grunn for politiske vedtak er jo at det skal fortsette med stor innvandring. Mm. Så det denne boka tar opp vil bli relevant for mange flere fremover. Ja. Det er jeg sikker på, eller det er sannsynlig. Ja. Men du har begynt også så vidt på en ny bok. Ja, jeg har startet på en ny bok som er en forlengelse av dette prosjektet. Og det skal handle om hva slags erfaringer den kommunale flyktningstjenesten har gjort seg. Fordi det politikerne nå er veldig opptatt av med det store antallet er at hvis velferdsstaten for eksempel skal finansieres fremover, så må integreringen fungere. Altså de nye innbyggerne må
Bidra. De må komme inn i utdanning og arbeid, omtrent på like linje som nordmenn. Det er en formidabel oppgave, og hvis ikke den lykkes i det, så er det en enorm kostnad. Mm. Så i kombinasjon med pensjonsforpliktelse fremover, så er dette noe det politiske Norge er veldig opptatt av. Så jeg skal prøve å finne litt sånn best cases, worst cases, for det er jo i kommunene dette skal skje. Hva er det vi får til i Norge når det gjelder å få innvandringsbefolkningen da inn i skole og utdanning og lokalsamfunn? Ja. Og det blir jo en sånn samtalebok med praktiske erfaringer. Det er et meget aktuelt tema som du bringer på banen, som vi, og resonemanget ditt. Det må vi vel være enige i, Pekka, i forhold til de utfordringer det er. Og ta imot enda større kvoter med flyktninger. Vi kunne samtalt mye om dette temaet også videre, men Halvor Fossli, tusen takk for at du ville komme til Studio Direkte her på TV Visjon Norge. Vi vil ønske deg lykke til med den nye boka og som sosiolog og helt tatt ditt engasjement. Ja, jeg vil gjerne si at vi ønsker deg Guds velsignelse. Takk skal du ha. Og velkommen tilbake til, gjerne til Studio Direkte ved en annen anledning. Og så skal vi beholde Per-Erik Skogestad. Jeg sier Per-Erik Skogestad, jeg sier Pekka. Jeg synes det er litt ålreit med det litt som ordentlig navn også. Ja, da sitter jeg med Per-Erik her, og det er jo veldig interessant. Han er en samfunnsengasjert kristen, brennende kristen, stått på i denne byen, vet du. Og Per-Erik, hva engasjerer deg mest nå? Hva er det du mest nå opptatt av i tjenesten din? I tjenesten min er det alltid det som har vært viktig. Det er at jeg ønsker at så mange som mulig skal få lov til å erfare livet i Jesus Kristus og den nåden som du finner i han. Og så må jeg alltid være dyktig der jeg er, til å presentere det på en best mulig måte til de menneskene jeg omgås. Mm. Men det er alltid det samme av gløden. Når jeg er fotballtrener, så ønsker jeg at alle guttene skal utvikle potensialet sitt. De skal lykkes, de skal utvikle. De skal se at de er verdifulle, at livet har en hensikt. Og så håper jeg på livets vei at man gjennom de relasjoner mennesker man møter, at man opplever at man er skapt i et bilde, og jeg tror at man er skapt i Guds bilde, og at Jesus Kristus er den som kan hjelpe dem på den veien. Ja. Det er alltid gløden, uansett hvor jeg er. Ja. Du har jo stått som pastor her i byen i mange år til sammen, men har du noe pastoroppdrag nå? Har du ikke det? Nei, jeg har ikke noe pastoroppdrag nå. Nei. Nå er jeg vel litt sånn reise litt, og hjelper menigheter å jobbe med konflikter eller megling eller endringsprosesser. Ja. Og så jeg kan være litt menighetskonsulent eller hjelpe til med megling. Eller å være forkynner og hjelpe pastor og ledere til å være med å bygge Guds rike, bygge menigheter. Slik at vi blir sunne og sterke i troen vår, men samtidig relevant og praktisk i forhold til de menneskene vi skal møte. Ja, så i forhold til ditt kall, du har et kall over livet ditt, du og din kone, og hvordan ser dere det fremover? Nei, jeg jobbet jo som pastor og forkynner i mange år, men så opplevde jeg at terrenget forandret seg litt, og jeg kjente at jeg vil bo et sted, jeg vil bygge et sted, være et sted. Og så koblet vi oss på en menighet i Drammen som heter Intro Drammen, som har flere pastorer som er veldig dyktige og flinke, synes jeg. Og så har jeg vært nåde for lov til å være ungdomspastor, den synes. Og da vil jeg være der som en eldste back og heie på og støtte dem. Men livet mitt da generelt er å hjelpe folk til å finne de prosessene. Og da tenkte jeg, jeg tar mer utdannelse, så da holder jeg på med lektorutdannelse for å kunne undervise på høyskoler i dette faget KRLE. Og så ta en mastergrad i konflikthåndtering og konfliktmegling for å hjelpe folk til å sette ord på ting og være i prosesser og ufarliggjøre ting. For jeg tror på at det bor noe godt i oss. Noen har kommet skjevt ut, noen har ulike røtter, noen har kommet opp i ting, sjelen har låst seg. Men jeg tror at det går an å løse opp. Jeg tror at dialog, samtale kan hjelpe oss å finne. For jeg tror de fleste mennesker som er rundt oss er sannhetssøkende på en eller annen måte. Avhengig av bakgrunn, kultur og miljø, så har man ulik ståsted når vi møter dem. Men jeg tror at det er, har Jesus stått opp en fra det døde? Så har han stått opp en fra det døde.
om folk har møtt eller erfart det, det forandrer ikke den sannheten. Nei. Så det betyr at alle er tillit, alle er elsket, alle er verdifulle. Og det budskapet ønsker jeg hjelpe folk til å oppdage de prosessene de er i. Ja, for du var inne på det der med å løse konflikter i menighet. Hva ser du som de største utfordringene da i klassiske menigheter, i forhold til nye menigheter, i forhold til konflikter? Det er vanskelig å si hva som er det største, for da burde noen andre uttalt seg som er mer eksperter på ren sånn type konfliktmegling. Men det som jeg opplever problem, det er at hvis vi ikke har en kultur hvor vi kan reflektere og snakke om ting, og lære å lytte til ulike aspekter og se ting fra litt andre ståsted enn vårt eget ståsted, for da kan jeg bli veldig proteksjonistisk, at jeg beskytter meg og min kultur. For et dårlig bilde da, jeg husker min far, han pappa som har reist hjem, er i himmelen i dag. Jeg kan aldri huske at han skiftet bleie på meg når jeg var liten. Nei. Men jeg har jo sett han skifte bleie på mine unger. På grunn av at han var vokst opp i en kultur, at han lærte at sånn var en mann da, sånn gjorde vi da. Og så heldigvis så var han i endringsprosesser, tilpasset seg, på grunn av at kjærligheten drev en til endringer, og så greide han å gå inn i nye områder. Og det samme gjelder jo på menighetsliv og trosliv. Jeg har jo vokst, jeg har jo lært, og når jeg ser meg selv i bakspillet, så skulle jeg ønske at jeg kanskje hadde løst ting på en bedre måte hvis jeg ser 10 år tilbake. For jeg sitter med større rutiner, større erfaring, forstått meg, så sier jeg, ok, jeg var oppriktig for 10 år siden, men det betyr ikke at jeg løste det optimalt. Og det å kunne samtale om sånne ting, så tror jeg vi kan hjelpe hverandre til å komme videre. Så jeg tror på respekt og dialog kan hjelpe andre til å se nye perspektiver. Og så tror jeg på det. Det finnes noe i Bibelen som er dødsviktig. Forsoningens tjeneste. Ja. Vi skal forsone hverandre, vi skal tilgi hverandre, vi skal være over hverandre, vi skal ikke ta hverandre. Vi skal ikke finne knagger og si, du gjorde det, derfor er jeg mot deg. Men vi må lære av ting, vi må innrømme ting, vi må erkjenne ting. Bekjent synd, sier Bibelen, er løst synd. Ja. Men i forhold til menighetstilhørighet, i denne byen her i Drammen, så er det jo mange forskjellige menigheter, nye innvandrermenigheter også. Men hvor viktig det er at en finner ut av at her vil jeg tilhøre, her vil jeg være en del av denne menigheten, vil jeg være en del av, jeg vil gi meg til denne menigheten. For jeg tenker, er det hos mange slik at det går for lenge før de liksom tar en generalavgjørelse for at her vil jeg være? Ja, det er det helt sikkert, Arne. Og en del mennesker lever jo litt rotløst. Har ikke koblet seg til, er åpne, er positive, har ikke koblet seg til. Det kan være ulike årsaker til det. Det kan ikke være at de ikke har sett det. De har ikke forstått det. De har ikke fått, Bibelen kaller det, når du ser, når du blir i ordet, skal du kjenne sannheten, og sannheten skal frigjøre deg. Og det er at det plutselig innvendig, så ser du noen ting. Det er ikke alle som har sett og forstått det, og så kan noen ha noe bagasje med seg, som man er redd for å bli misforstått, eller redd for å bli såret, eller har blitt skuffet, og beskytter seg selv fra et fellesskap. Så en menighet, tror jeg er veldig viktig for meg, så er det livet. Altså det er en del av meg. Jeg er menigheten, jeg er koblet til noe, jeg tilhører noen ting. Og derfor er jeg en prosess, men det betyr at jeg må være åpen for å lære, og jeg må være åpen for å gi. Jeg må være åpen for å få, og jeg må være åpen for å gi. Og i den dynamikken så opplever jeg at vi kan vokse, og vi kan utvikle oss, og så blir det litt ufarlig. I denne byen så har vi Philadelphia-menigheten som du kjenner godt til, som du tjenestegjorde i, og så har vi da intro, som på en måte, vi kan si, har vokst ut, og jeg vil si det sånn, den er planta ut fra Philadelphia her i Drammen, vi kan jo nesten si det sånn. Hvilke utfordringer har disse to forskjellige, Philadelphia som en gammel, flergenerasjonsmenighet, det er jo en berikelse, jeg vet ikke hvordan det er i intro i forhold til generasjoner. Hvilke utfordringer har disse to, kanskje på forskjellige måter? Ja, de har ulike utfordringer, og ulike ståsted, og ulike styrker, ulike svakheter. For meg blir det vanskelig å måle opp hverandre, for Philadelphia er mitt åndelige hjem. Da.
Det er der jeg ble kristen. Det er der jeg fikk vennene mine i nettverket. Der jeg lærte ABC-en og sitter med mange fantastiske opplevelser. Fantastiske, en rikdom. Selv om jeg i utgangspunktet kanskje fra barndommen kom tilbake fra Frelsesarmeen. Mm. Ja, og så ble jeg kjent med når jeg skulle, etter å ha vært med, holdt på med menighetsplanting og ville justere det og ikke være pastor lenger, så valgte vi intro, for jeg elsker pionermentalitet, ønsker nysatsning, nye steg, nye mennesker, nye utfordringer. For jeg liker spenningen da, at du tar nye steg. Og da har intro en kjempemulighet for å komme mange nye mennesker til, relasjoner og styrker. Og det er lett for å bli kjent, for alle som kommer dit er opptatt av å bli kjent. For det er en ny menighet, og har ikke da de lange fartsårene. Vi kjenner hverandre fra barndommen, ungdommen, foreldrene kjenner hverandre. Så det opparbeidet sporet er ikke der. Så sånn sett en ny menighet er lettere kanskje for å koble nye relasjoner. Mm. For hele kulturen dreier seg om å bygge relasjoner. Mm. Nye mennesker inkluderer nye mennesker. Ja. Men det vi gjør for Adelfjøra, men de har likevel en historie som preger hvem vi kanskje omgås, hvem vi prioriterer, og møter da noen andre type utfordringer. Ja. Per-Erik, vi skal samtale mer etter musikk, og da skal vårt tema ha litt mer fokus på Telenor Arena, og dette med at vi ønsker å nå ikke minst innvandrermenigheter, hvor du da har fått et oppdrag her i Visjon Norge til å være med og hjelpe oss der. Da skal vi snakke om forberedelsene til konferansen inne på Telenor Arena. Og Per-Erik, jeg vet jo at Jan Hanvold, han har møtt innvandrerpastorer inne i Oslo. Var du med der? Du var... Ja, tilrettela for det. For å si ja, du, kan du, skal vi starte med det? Kan du si litt om hvordan det var? Jan har jo spurt meg om jeg kunne hjelpe henne i forbindelse med Maldonado. Ja. Og hjelpe Visjon Norge å få kontakt med alle de nye menighetene og alle pastorene som har kommet til Norge og er med å bygge menigheter, ja. Som i utgangspunktet ser på, de ser seg som misjonærer til Norge. Ja. De vil være med å gi noe tilbake til Norge, så vil de samtidig nå sine landsmenn som er i Norge, og er en del av det norske samfunnet, og gjør en kjempeinnsats. Og da har det vært litt viktig for Visjon Norge, og at de skal få lov til å være en del av Maldonado-konferansen. Ja. Men så har jeg ønsket også å lage TV-program med noen av disse menighetene. Ja. Presentere som de nye landsmennene. For det er ikke bare muslimer, eller buddhister, eller andre. Men det er mange kristne som gjør mye godt for Norge, som enda selvsagt andre gjør også, som vil bygge vår nasjon, som vi ønsker at det skal bli presentert. Og så ønsker vi selvsagt at noen av de pastorene skal være gjest i studio her. Ja. Og da har Jan spurt, kan du hjelpe oss til å få litt kontakt med de menighetene? Så da har jeg begynt å samle lister og ringe rundt og maile rundt og snakke med alle disse pastorene. Da. Og det medførte i første runde en lunsj på Café Europa, hvor vi møtte 25 pastorer i Oslo. Og var en veldig god opplevelse, og den var hjertelig glad for å bli invitert og positive. Og så skal vi nå jobbe enda mer i april nå. Det inviteres så mange pastorer av flerkulturelle menigheter i hele Østlandsområdet, og gjerne utover det, til å komme på Maldonado og være med på hele konferansen, men også et spesielt lunsjmøte. Og de menighetene som kobler vil vi selvsagt også være med på. Mulighet for å lage TV-program, ha som gjester her, for å synliggjøre sin menighet i Norge, slik at Norge oppdager dem og kan være med og velsigne, ta del i det, kan besøke dem og se på arbeidet. Ja. Så det er veldig spennende arbeid, for det er mange flotte pastorer. Ja, for sannheten er vel det at det er mange, kanskje små, også nye menigheter, nye landsmenn, som på en måte vi ikke kjenner til. Ja, mange av dem har jo gått litt under radaren. Ja. For media skriver ikke så mye om dem. Og så går de på navn, og så går de på etnisitet, og de kjenner hverandre og rekrutterer hverandre. Og så blir de liksom under radaren. Så noen av menighetene er 20-30, noen er 50-60, noen er 80, noen er 100. Og noen er oppe i 300-400 stykker. Mm. Og gjør en kjempeinnsats, og har stor virksomhet, og gjør en kjempejobb for å nå sine landsmenn og påvirke det nettverket og er med å bygge et godt samfunn med kristne grunnverdier som hjelper oss i det altså inkluderingen i det norske samfunnet. Ja. For det må vel være en sannhet, Per-Erik, at en slikt arrangement hvor vi tar initiativ, sånn som du gjør det på vegne av Visjon Norge,
å innby pastorer, også mennesker som tilhører disse menigheten på Østlandsområdet. Dette har jo ikke vært noe lignende før. Nei, jeg kjenner jo ikke til det. Mange pinsebevegelsene har i siste året inkludert flere nye menigheter som har nettopp etnisitet. Så det er noe som skjer i tiden. Men vi er veldig glad for at det kom opp nå, at vi kan jobbe med for å synliggjøre det. Og jeg ønsker selvsagt at hvis noen vet om min pastor blitt kontaktet, den menigheten blitt kontaktet, så ønsker jeg at de bare ringer til Visjon Norge, slik at de kan sende all informasjon til meg, slik at jeg kan ta kontakt med alle disse pastorene. For jeg ønsker å invitere så mange av de pastorene og menighetslederne til lunsjmøte med Maldonado, og vi ønsker å bli kjent med dem. Men vi ønsker også på konferansen at de kan ha stand for å presentere sitt arbeid, for vi håper at det blir over 5000 mennesker på Telenor Arena, og da blir det mange som kommer, og hvis de kan presentere sitt arbeid, selge sine CD-er, selge sine bøker, og vise fram mangfoldet av menigheter i Norge i dag, så vil mange oppdage, wow, Kristen-Norge er spennende, det er rikt, og det er mangfoldig, og har ulik uttrykksmåte, og det beriker oss. Så mye av veksten, det har sin årsak i av nye landsmenn. Ja, en del av det har jo det. Ja. Og så er det en del nye menigheter som vokser opp, og som tar nye tak, og nå nye ungdomskulturer og nye unge voksne folk. Og så er det en del etablerte menigheter som har vært i en fornyelsesprosess, som har tatt nye tak. Så jeg ser lys på menighetsmuligheten i Norge. Jeg tror ikke menighetens tid er over. Jeg tror vi står foran spennende tider. Men det innebærer at vi må involvere oss, og vi må åpne oss. Ja. Så da vil jeg regne med det, Per-Erik, at under denne konferansen så vil disse pastorene sikkert bli presentert i en eller annen sammenheng. Ja, og vi ønsker de pastorene som vi får kontakt med, eller som er nysgjerrig, ta kontakt med meg, så skal vi holde av plasser til dere. Vi ønsker utgangspunktet å be dem på VIP-samlinger, hvor de kan bli kjent med hverandre, og lunsjmøte. Det er positivt, pluss at den blir jo kjent med konferansen og får være en del av en fantastisk, spennende konferanse generelt sett. Uavhengig av hva folk mener rent teologisk, så er det spennende så mange mennesker kristne møtes for å tilby Gud og høre forkynnelse som har rot i Bibelen. Ja, men selvfølgelig, vi tenker ikke bare på å innby pastorene i disse menighetene, men alle som er en del av den, om det er praktisk mulig å komme. Ja, ja, ja. Og ja, for jeg sitter jo også og ser og hører på apostelen Maldonado. Han har jo møter som blir sendt her på TV-Visjon Norge. Og jeg kjenner i hvert fall slik, Per-Erik, at han er i besittelse av noe som vi trenger å bli på en måte fordelig. En kraft og en salvelse, en frimodighet. En formidling av evangeliet som kanskje vi trenger for å bli rysket opp i. Jeg følger jo litt det sporet der. Men det har rot i min forståelse av Bibelen. Smak og kjenn. Ja. Og så skal vi kjenne hva er fra Herren. Ja. For jeg tror personlig, det er min tro, at i alle mennesker så finnes det litt. Alt det vi formidler er preget litt av vår personlighet. Mm. Så alt er ikke rååndelig. Men det er en strømmen av hjerte og hjerteslag, og jeg synes Maldonado berører et land som er fascinerende og spennende, og som jeg har lyst til å bli kjent med, og så må jeg smake og kjenne på hva som er for Herren, hva som slår rot i mitt liv, og så må jeg forvalte det videre. Men hvis jeg holder meg unna, så får jeg ikke smakt og kjent. Så jeg ønsker at det er så mange som mulig å komme på konferansen, og jeg er jo da spesielt opptatt av, på grunn av at Jan har spurt meg Visjon Norge, jeg vil gjerne ha så mange flerkulturelle pastorer som mulig, og menigheter til å komme. For dem er jo åpne på en litt annen måte, vant til litt ulike kulturer. Vi i Norge er jo litt trevst og ordentlig. Og sånne ting, ting som er litt annerledes, kan jo være litt farlige. Vi er jo litt flåklypa noen ganger. Ja. Med Ludvig og litt skummel, sånne ting. Men jeg ønsker kontakt med dem, og jeg synes det blir spennende og lærerikt å møte Maldonado. Ja, for når vi tenker på Paulus sin undervisning, hvor han blant annet sier til feserne, Gud satt i menigheten noen til. Apostler, profeter, evangelister, hyrder og lærere. Men hva Paulus sier til korinterne, hvor Korint på en måte setter disse tjenestegavene, Apollos, Peter, Paulus, opp imot hverandre. Liksom. Mm. Så her er det snakk om å få en,
tilførsel av tjenestegaver som kanskje har vært... Ja, det kan være med å berike oss. Ja. Jeg vil også så tro det. Det blir spennende. Og vi kunne sagt mye mer om denne konferansen. Folk får bare melde seg på. Det kan du, vet du. Det er veldig viktig. Så, og her er det altså ikke bare innvandrermenigheter og pastorer som kommer. Det er 1300 påmeldte så langt. Og jeg er sikker på at når vi begynner med april, først i morgen, og i løpet av den måneden som kommer, så skal vi passere over 2000 påmeldte. Men 3000, det er veldig bra, for det er litt viktig at vi får en oversikt over hvor mange vi blir. Ja, vi ser frem til at det kan bli å være 5000 som samles der, Per Erik. Men nå, mens vi er her i sendingen i kveld, Per Erik, du er en evangelist, også ikke minst, fra Middelevangeliet. Jeg sitter mennesker som kanskje ikke har tatt imot Jesus. Nå vil jeg at du gir dem en hilsen og ber en frelsesbønn. Så har du 2-3 minutter på deg. Jeg tror at alle mennesker er skapt med en hensikt. Jeg tror at alle mennesker har en verdi. Så har vi ulike bakgrunner og kulturer som er referansegrunnlag, som er preget, som gjør at vi er der vi er i dag. Men jeg tror at det finnes et håp. Derfor er det gode nyheter Bibelen sier at vi skal formidle, at Jesus har kommet for å synliggjøre et fantastisk budskap. Det betyr ikke at alle kristne miljøer er perfekt. Det betyr ikke at alt som er formidlet i kristendommens navn har vært riktig. Men Bibelen sier at Jesus, han lever. Han har stått opp igjen fra døde, og er en levende person. Og det han gjorde for oss, gjorde at vi kunne få kontakt med Gud. Det kan ikke jeg bevise, for det er et trospørsmål. Men når jeg valgte å tro, og ga meg til det, så fikk jeg en erfaring i mitt hjerte, som jeg merket at tusenvis, millioner av mennesker over hele verden gjenkjenner. Og da blir det mer enn tilfeldig. Mennesker jeg ikke kjenner sitter med den samme erfaringen som jeg sitter med, at når de trodde på evangeliet om Jesus, så fikk de fred i hjertet. Jeg fikk en fred innvendig, en dyp ro, og jeg kjente at jeg har mitt kjøtt, jeg har min svakhet, jeg har mine utfordringer, men jeg fikk en indre drivkraft som ga meg hjelp. Den hjelpen fikk jeg ved den hellige ånd, og jeg utfordrer deg til å komme og smake. Finn ut om Jesus lever. For hvis Jesus er en realitet, så skal du garantert vite at han elsker deg, og det er verdifullt sånn som du er, og ditt liv har en hensikt. Og derfor inviterer jeg deg til å smake på om Jesus er en realitet, og hvis du vil be sammen med deg, så kan du gjøre det, og hvis du tror det i hjertet ditt, så vil Gud møte deg i din oppriktighet. Amen. Så vi ber en enkel bønne sammen, og så kan Arne overta etterpå. Kjære Jesus, jeg takker deg for at du elsker meg. Takk for at du døde for mine synder. Du døde for mine svakhet. Takk for at du tar imot meg sånn som jeg er. Takk for at du kan gi meg fred, framtid og håp. Takk for at du hjelper meg til å gå skritt for skritt. Du gjør meg sterkere dag for dag. Og takk for at jeg ikke er alene, men jeg har en framtid med mening, og mitt liv har en hensikt. Det takker jeg deg for i Jesu navn. Amen. Amen. Veldig bra. Og det er selvfølgelig noe vi også ønsker å se, at mennesker blir frelst der inne på Telenor Arena. Flott at vi som kristenfolk samles, Per Erik, men at de kan ta med seg møtefremmende, selv om det er veldig utradisjonell forkynner i forhold til norsk forståelse, men en som vi ser har med Gud å gjøre. Nå har du bedt frelsesbønn, og hvis du ba den og virkelig mente det, så er denne kvelden din frelsesdag, og da vil vi gratulere deg. Ta kontakt med de der ute på callsenteret. De vil sende deg frelsespakke. Ta kontakt med kristne du kjenner på stedet du bor, og også menighet. Det kan være tøft, Per-Erik, å ta en sånn kontakt, men det er viktig å tydeliggjøre det, at man da tar kontakt med kristne venner og menighet. Så Gud vil signe deg.